unge i Haugesund skal få sin egen scene. Det SR Bank som har tatt spanderbuksene på, og Haugesund sentrum som den glade mottakeren av en mobile utescene. Ideen jo at vi skal ha en enkel og greie flyttbar scene, med kanskje et overbygg og sånn, så gjør at vi kan få ungdommene i byen til å være med og arrangere ting, og vise seg fram og sånne ting. De som har litt talenter, eller de som ikke har talenter også, men... Og de som sitter hjemme og har talent, og kanskje har talent og hører på akkurat nå, hva skal de gjøre? Nei, jeg har jo slett lyst til at vi skal bygge opp et miljø her, så at de kan egentlig bruke denne på egen hånd. De får den tilgjengelige med anlegg og hele greia, så at de kan lage sine egne arrangement i byen i åpningssiden vår, for å sette litt farge på det som vi holder på med her. Det jo disse ideen da. Har du fått noen respons fra unge? Ja, jeg har jo snakket litt med forskjellige, så jeg synes dette litt tøft. DJ'er, unge DJ'er som har lyst til å vise seg frem. Og det band som holder på å øve og aldri kommer seg frem, og jeg har lyst til at de skal få vise seg frem i byen. Og det andre som har talent og dans. Det alltid noen jenter som har lyst til å danse på en scene på en lørdags ettermiddag. Og da det kjekt å få vise dem frem, da. Det det. Hva tid er scenen klar? Vi holder på nå og så finner ut hva vi skal kjøpe og hva som mest fornuftig. Men det en scene som skal bygges ut både fra en bitteliten scene til en litt større scene. Det det. Og så må du legge inn at du ønsker deg vær sånn som dette mye fremover. Dette har vi bestilt hele sommeren, og det rekner vi med det blir. Vi skal ha en fantastisk byferie for de som vil ha det i Haugesund. Både med turister som kommer her til, og de som bor lokalt. De skal få opplevelser og ha det kjekt i byen i sommer. For du vet at vi trenger vær for å få publikum til utescenen. Det gjør vi. Vi skal ha fint vær, og vi skal ha fine helger. Og det skal skje ting da. Det skal det hele veien.